gode landsmøte. Jeg kommer fra et gårdsbruk med et par og 20 mjølkekyr, Bratte, Joro og Stølsdrift. Dagens regjering vil at vi skal ekspandere eller legge ned. I Daris Augo er vi et sugerør i statskassa. Bror min skal ta på garn. Og med dagens jordbrukspolitikk er det i fare for å bli en bør. Det må investeres i millionvis. Nedlagte naboer må kjøpe oss opp. Han blir gjeldsslave. Selv om næringen er nedkjørt, så øker søknaden til landbruksutdanning. Bærekraftige, innovative utdanninger som er avgjørende for rekrutteringen til norsk jordbruk. Men det er ikke forsvarlig å lokke ungdom til jordbruket om vi ikke tar et krafttak for næringen. Jeg er landbruksstudent og er bekymret for fremtiden min. I programmet så satser vi på landbruksutdanning og rekruttering. Vi løver inntektsløft og bærer velferdsordninger. Dette kan ikke være tomme løfter. Det er store forventninger til Senterpartiet i denne saken. Vi lytter til næringen og sikrer kravet til bondeopprøret. Vi må huske røtene i bondeopprøret og vite at det Norge vi ønsker ikke kan eksistere uten luftnerver i Bygde-Norge. Matproduksjon. Et sterkt Senterparti med makten må tørre å være forandringen for fremtiden til norsk jordbruk, så vi kan produsere mat i over hele landet, fortsatt i fjellbygdaden og på Stølen. Norsk landbruk trenger ikke flere tomme løfter og festtaler. Fremtiden til matprodusenter kan ikke leve på ideologi alene.